Ja, da vi atter igjen på tur. Det vi. Det lenge siden vi har vært på tur da. Det var i vinter det, i 26 minus. Det stemmer, ja. Det var den turen. Ja. Nå vi, skal vi inn på Blefjell i dag også. Det skal gå litt lenger enn det gjorde med Jonathan forrige helg. Så det blir bra. 17 grader, litt vind, overskyet. Deilig god vær. Det blir deilig, ja. Det blir bra. Det er fint å gå innover i dag, altså. Det er sånn deilig temperatur. Vi måtte kaste jakkene da, for det ble litt varmt. Ja. Det er kjempedeilig. Det er ganske bratt her, ja. Titte sola fra meg, men deilig. Det er nesten det. Nå nærmer vi oss 1000 meter, tenker jeg. Det er bra. Ja. Rett over borte her, så skal den hytta være. Nå må vi se. Her er det bare.
var så fint. Hvis vi klarer å stoppe opp her og så zoome litt, så vil jeg dukke opp en liten bu. Der! Det Sigridsbu. Jeg tror jeg uttaler det riktig nå. Litt sånn ustø på, for det så zoomet så langt inn. Det så fint. Det en fin tur også. Cirka 2 timer har vi brukt. Det gærent. Det ikke så gærent. Det klager vi ikke på, altså. Altså med den utsikten så skal det bli greit å slå opp telt. Ja, da var vi på plass. Ja. Telten oppå. Det ble litt vind her for det. Det ble vind på plass. Teltplassen vår. Ja. Her er teltet, vet du. Med grei utsikt. Det er godt å se. Dette lover jo helt kanon for resten av vannet. Da blir det mat. Får du vise hva vi skal kose oss med? Storbegryte. Yeah! Det skal smake. Det er så kos, dette. Det blir som en liten unge, vet du. Her har vi ordnet sitteplasser med steiner og... Ja, du får vise hva du sitter på, så det er rullet. Ja. Ja. Se hva fantastisk det er her igjen. Den kampesteinen har Kristoffer hentet som jeg kan sitte på, vet du. Nå snakker vi. Er det godt, eller? Det blir litt mye. Litt mye vann. Litt mye vann, der, ja. Det var skikkelig vann på en måte. Det gjør seg dette her, altså. Ja, da har vi finnet oss en sånn der... Kongeplass, vi. Bak en sånn stein. Helt vindstille. Vi har vært nede i bekken, og så fylt opp vannflaska igjen. Så da har vi fylt av vann. Bortsett fra drikkeflaska mi, for den glemte jeg igjen i bekken langt, langt, langt nede her, da. Men forklare oss uten. Du får gjøre det uten, i hvert fall. Ja. Jeg har min. Det er såpass mye bekker opp her at det er ikke noe problem. Men her var det ordentlig deilig, vindstill og fint. Sitter bare og nyter. Det er helt utrolig fint her oppe, altså. Det har vi sagt et par ganger nå. Ja, det har vi. Nei, det er helt flott her, altså. Koser du deg? Ja. Det er litt sitte i sola. Det er det. Oi. Fett! Hoppet litt lenger enn jeg trodde. Ja, det var dritkult da. Gikk det bra, eller? Jeg fikk litt snø i buksa. Det er greit, eller? Ja, det ble himmelig bra, du. Ja, har vi det gøy på tur. Snø. Det er Jøken, som holder oss med selskap her.
Nå er det fjellheimen her et eller annet sted. Det er koselig, vet du. Jeg må bare passe å få med huden nå, da. Vi har knottet litt med filming her, så det ble litt morsomt. Men vi har i hvert fall hatt en fantastisk dag på Blefjell i dag. Det har vi. Ja. Så nå har vi kommet oss inn i teltet, altså i vinden, li for vinden. Vi har jo lagt på noen steiner som på teltet, så ikke det skal fyke gård i natt. Så da kan vi ligge og kose oss litt, og så skal vi køye etter hvert, tenker jeg. Jeg er jo litt sliten etter den turen her, jeg har jo vært noen høydemeter og blir sliten for lår og hofter og sånn. Men det har jo gått da, vet du. Så da kuler vi litt i teltet også. Da er vi så legger oss etter hvert, tenker jeg. Så vi er litt klare for morgenen. Det blir sikkert en fin dag i morgen også. Ja. Det satser vi på. Yes. Har du nesten spist opp alkoholsen din, da? Ja, ja. Men da, da. Det er ikke sikkert det blir noe mer fra oss i dag, men da ses vi i morgen til. Altså, ja. Her blåser det. Hele teltet buler. Fått skikkelig sidevind, jeg. Så jeg har en sånn greie som driver å dunke meg og klappe meg på ryggen hele tiden her. Det har blitt den nye kameraten min, den her teltdukken. Det er greit å ha noe som er litt nærgående, han er ikke Lena her. Ja. Ja. Dette høres jo god siden jeg har hatt da. Ja, ligger det godt? Det var litt sterkt lys. Ja. Det går ikke an å justere den dessverre. Det er litt dårlige justeringsmuligheter. Men ja, jeg liker godt. Det er bra. Det er veldig bra. Ja, god morgen. Da er det kaffen i gang her. Det smaker deilig. Ute så er det regn og skikkelig tåke. Så jeg tror vi tar for kuleren litt rann i dag, før vi tar den også og lander ut på tur. Sånn er været i tåke i fjellheimen i dag. Tåket og fint. Faktisk letta litt grann når jeg var ute i sted, altså. Det er bra. Det er kjempebra. Det gjør ikke noe. Skal vi se. Da. Hvor er det med kaffen der, da? Blir det noe greier på det? Ja. Jeg trekker noen minutter til, da. Det er bra. Ja, da er kaffen ferdig, da. Å, det smaker alltid så godt om morgenen. Sammen med en liten sånn. Han og Kristoffer er litt trøtt i dag, tror jeg. Ja, ikke noe å stresse ut etter akkurat. Deilig å ligge sånn og slappe av og kose seg litt. Nå da. Anledning. Så får vi se hva vi finner på i dag. Det er mulig vi bare går ned. Og det er så tåket, det er ikke så kjent her oppe, vet du. Men det ser vi. Etter hvert. Ser vi litt blå himmel her, og... Men det er jo akkurat hatt en regnbyge, da. Så det er litt sånn av og på vær i dag. Men nå har i hvert fall han der kameraten her våkna. Ja. Ja, da har vi jo ligget og slappet av i teltet i halvannen time. Vi har ikke gjort en... Tøddel anten å drikke litt kaffe og høre på radio og... Spise sjokolade og... Ja, slapp av. Så jeg tror det blir en sånn rolig dag, ja, men nå titter faktisk sola frem, så nå blir det... Tror det blir varmt. Ja, deilig da. Og være inne i teltet, hvertfall. Da får vi se og ta oss noe frokost snart, tenker jeg. Kanskje vi tar en liten tur oppå en av disse toppa borti her.
Nå er vi ute og går en liten tur, vi. Jeg tenkte vi skulle opp på toppen der. Ganske mye stigning, egentlig. Og feltet vårt, det ligger nede med den dalen der og litt nedover der. Så det er et lite stikk her. Ja, da er vi oppe på den toppen, vi. Det er synd det er så tåkete, for her tror jeg det er kjempeskitt. Nå blir det bare mer tåkete etter hvert som vi har gått oppover her. Ja, jeg kan jo ta en sånn sveip rundt, så får du sett sånn litt hvordan det ser ut her i hvert fall. Her er det en skikkelig dal. Ned bak der er teltet vårt. Og så den toppen som du ser i tåka der, det er Store Ble. Jeg synes det er så tåkete, men sånn er det. Flyen rett bak åsen her. Nei, da fikk vi ikke sett den, men da tok vi bare ripet til. Rett der borte. Ja, så fløy den rundt oss, nesten helt sirkel her. Det var akkurat for sent oppe med et kamera for å få filmet den. Gikk gjennom meg. Hva er det du driver med? Jeg gikk gjennom. Formet av skoene? Ja, over ditt. Du må slutte med sånn tull, vet du. Tuller jeg ikke helt vanlig? Ja. Det er fort ganske rått med snø, da. Er det lunsjtid igjen, eller? Det er lunsj. Da spiser vi litt. Mm. Er det real, vet du, igjen. The real deal. Da er vi på vei hjemover. Ja. Bratt. Ja, bratt. Men det er greit der ned, og ikke opp denne gangen. Ja, da er vi straks ferdige med turen vår, vi. Ja. Da er vi snart nærmere parkeringen. Det har vært en kjempetur. Det har det vært. Takk for turen. Takk for turen. Ja. Kongetur, altså. Det har det. Selv om det har vært litt regnvær i dag, så har det vært en fin dag for det. Det har det. Må regne med litt dårlig vær også. Det tåler vi. Ja. Så da sier vi takk for denne gangen, vi. Og så ses vi forhåpentligvis snart igjen. Håper du med tur snart igjen. Ja. Så ha det bra, da. Ha det oss.